Aksel består av flere element. Her oppe har vi båndet som inneholder funksjonene vi bruker. Og det kan tilpasses under fil og alternativer. Under båndet så har vi formelinjer og et adressefelt. Adressefeltet viser hvor celle som er aktiv, og den viser også antall rader og kolonner hvis vi markerer et område. Nederst i vinduet her så har vi statuslinja, der står det klar. Det betyr at vi kan skrive i cella, sånn som den er nå. Når jeg skriver noen tilfeldige tall i et område her, og hvis jeg markerer det, så får vi gjennomsnitt, antall og sum av de tallene nederst til høyre. Oppbyggingen av Excel er som følger. Selve dokumentet kalles en arbeidsbok. Og en arbeidsbok kan inneholde flere ark som en slags kartotek. Et regneark består av rader og kolonner, og radene er referert over nummer og kolonnene med bokstaver. Skjæringen mellom rad og kolonne er da i celle, med adresser oppe i adressefeltet som nevnt i stad, og cella der er nå aktiv. Flere celler er også som nevnt et område. Så åpner et ark jeg har jobbet med tidligere. Nå skal vi se litt på visningsmåten, den filmen er til høyre her. Nå står det på normal. Da ser vi hele arket sånn som de er vant til. De kan også sette på sideoppsett. Da blir det lettere å jobbe med det i forhold til hvis vi skal skrive det ut. Det går også an å se på sideskiftvisning, og da ser de hvor sideskiftet vil havne an hvis vi vil skrive det ut. Det kan også vises på den normale visningen ved den striplede linja som går her.